Har du lurt på hvordan man ser at man får en walkout på EAFC 24? Jeg har svaret i denne videoen. Og husk, like og abonner da hvis du vil se flere sånne videoer og mer FIFA-content fra meg. Jeg er tilbake for å grinde på både Twitch og YouTube og kanskje litt TikTok, jeg vet ikke boys. Men uansett, jeg prøver å komme i gang med FIFA igjen. Jeg har ikke spilt FIFA aktivt på over et år nå. Så jeg må virkelig komme i gang og bli varm i kontrolleren. Vi har dessverre ikke kastekontrolleren lenger. For dere som er OGs, kommenter hvis du husker kastekontrolleren. Men jeg klager ikke, for denne her gjør susen. Så hvis det går en kule varmt på stream, husk å følge meg på Twitch by the way, CF-spiller der også, så må dere rett og slett bare stoppe meg, for jeg kan ikke kaste den kontrollen her i veggen i år. Men uansett, EAFC 24, dette er hvordan man ser om det er walkout eller ikke. Så her ser vi pakkeanimasjonen på EAFC 24, der man ser at man får bare en vanlig gullspiller, og man får en board. Eller om man får en walkout. Det som er interessant på dette spillet også er at man kan få to walkouts i samme pakke. Og det vil si at det også kommer to walkouts ut på pakkeanimasjonen, som er ganske vilt. Det var ikke sånn i fjor, da kunne man for eksempel få Messi og Ronaldo i samme pakke. Bare at det høyeste rate av spilleren poppet opp på pakkeanimasjonen. Men i år så popper begge opp, da bare snur kortet seg. Det første tegnet på at det er en walkout er at det er veldig svagt lys på høyre side av logoen som popper opp. Hvis du ser på 75-82 så er det mer lys på høyre side. De to signalene, de to lyskasterne som kommer ut bak pakka, det er ganske lysere i forhold til walkout-pakka som du ser nede i høyre hjørne her. Da ser man nesten ikke signalet i det hele tatt, da ser man nesten ikke lyset. Mens på 83-85 og 75-82 så ser man mer lyset på høyre side. Så det er det første man skal se etter. Er det svagt lys på høyre side, så betyr det at dette kan være en walkout. Men hvis du fortsatt er usikker, så har jeg en ting til som du kanskje bør se på. Nå må vi ha tunga rett i munnen her, for her kommer posisjoneringen til spilleren man får i pakka. Man får en venstrebekk, høyrebekk, spiss, samme F. Uansett det man skal tenke på. Hvis det er walkout, så er det lyset på høyre side som er mindre lysstyrke på dem enn 75-82 og 83-85. For får du en board, får du en vanlig rare spiller, så er det mer lys, det er mer lyskraft i de lyssignalene på høyre side. Er det walkout, så er det mer sånn blurry på lyskasterne. Og dette for meg er kanskje det letteste å se om det er en walkout eller ikke. Som du ser på 75-82, så er det ikke noe sånn gullskrift nede på midten av kortet. Får man en board, så er det litt sånn utydelig sånn egyptisk skrift, jeg vet ikke. Og får du en walkout, så er det gull, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men du ser hva for forskjellen. Og det er vel kanskje den enkleste tegnet på at man får en walkout eller ikke. Så hvis man sammenligner lysglimtene fra en walkout til en board, så ser man en stor forskjell, og da ser man at man har fått en walkout eller ikke. Dette var en liten tutorial på hvordan man ser om det er walkout eller ikke på EAFC 24. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, like og abonner, og så kommer jeg tilbake med flere videoer og Twitch-streamer ganske snart. Jeg må bare få i gang meg litt, for jeg har vært veldig trøtt av gaming generelt. Så ønsker jeg deg lykke til i åpningen av EAFC 24. Jeg håper du packer Pelé. Selv om jeg håper at jeg gjør det også, for hvis du pakker Pelé, så er det mindre sjanse at jeg pakker Pelé, og da... Nei, jeg er overtrøtt, ass. Vi chattes i neste video, ta vare. Hva slags outro var det egentlig? Vi chattes? Jeg har sett for mye på Buzz Studio, ass, for å være helt ærlig.